Nå har jeg kommet til Berlevåg kommune. Velkommen! Berlevåg. Ja. Da blir det Berlevåg i dag. Da kjører jeg opp til Berlevåg. Så... Men her var det utrolig flott. Hæ? Jeg har kjørt over sånn fjellparti nå. Det er ikke busk å se. Der sto det en campingvogn. Jeg tror jeg skal komme meg helt til Berlevåg i dag. Det er, hvor mye kan det være? 5 mil? 4-5, noe sånn rundt der. Men altså, du må oppleve det for å tro det. Altså, det er sånne avstander oppi her. Du har Karasjok her. Så kjører du E6 oppover. Og så har du Tanabru der. Og så skal du videre mot Kirkenes. Da kjører du over her til Varangerbotn. Ut her. Og ut hit til Kirkenes. Men så skal du til Vardø-Vadsø. Da må du tilbake igjen. Til Varangerbotn, Vadsø og ut til Vardø. Men så skal du til Båtsfjord. Vadsø, Båtsfjord. Da må du kjøre ned her til Varangerbotn, til Tanabru. Opp her til Båtsfjord. Men så skal du til Berlevåg der jeg er nå. Da må du ned her. Opp her. Men så skal du rett over her til Mehamn og Kjøllefjord. Da må du kjøre ned her. Ned her. Ned til Tanabru. Opp her. Her. Opp her. Mehamn. Ned igjen. Og ut til Kjøllefjord. Og når du skal til Lakselv, må du ned her. Og da slipper du Tanabru. Og nå skal du ut her. Og ned hit. Og så skal du opp her sånn til Honningsvåg. Ned igjen til Målsøy. Ned igjen. Og ut til Hammerfest, og videre ned og ut av kortet. Så det er liksom opp og ned på samme. Men det er store områder her. Men jeg har sett noen som imponerer meg, og det er syklistene. I motvind så jakka flagrer, tråkker dem i vei. Ja, jeg hadde ikke gjort det. Ikke tale om. Nå her er det et veikryss, ja. Ja. Og det er her jeg skal svinge for å ta inn til Berlevåg. For rett fram, der går veien til Båtsfjord. Så jeg bestemte meg for å ta Berlevåg nå. Og så blir det tilbake, opp til Båtsfjord, og ned til den der berømmelige Tana. Men samtidig må jeg tenke på, jeg ser sånne bommer. Hvordan er det her på vinteren? I full snøstorm. Hvordan i all verden, hvor mange ganger er veia stengt oppi her? For nå kjører jeg på en fin sommerdag. Og så har de jo bare én vei. Det var ikke noe alternativ. Og så er det er som i Finnmark ellers da. At det er uante muligheter til å gå i skog og mark. Men her er ikke akkurat her er ikke så mye skog.
Men innover vidda, jeg så jo en turløype på 9 mil her for noen dager siden. Og de som ønsker høy partyfaktor, de har reist feil vei. Hva skjer her av de? Hva er det de har gjort med veien nå, da? Nå har jo veien vært veldig bra. Enkelte partier har vært litt dårlige, men generelt har det vært bra vei. Berlevåg kommune i Finnmark fylke. Grunnlagt 1914. Administrasjonssenter er Berlevåg. Innbyggernavn Berlevåging. Og det er 1121,78 kvadratkilometer. Den har en befolkning på 908 personer, 2023-tall. Det gir en befolkningstetthet på 0,84 innbyggere per kvadratkilometer, og Berlevåg har 496 husholdninger. Det var Båtsfjord? Nei, der er jeg ikke. Jeg er i Berlevåg, jeg. Båtsfjord, det kan bli neste. Berlevåg med sangkor. Var det ikke en sånn sangkor fra Berlevåg her? Mannskor fra Berlevåg? Jeg mener at det var noe sånt. Så hvis du er glad i fiske, så er det jo drømmestedet. Blant annet ett av mange her i Finnmark. Nå skal jeg innom et museum, tenkte jeg. Men var det mye aktivitet her under krigen? Ja, fiskerne kom jo... Det var ikke så mye sånn slåssing sådan, men de tok jo brant hele Berlevåg når de trakk seg tilbake. Ja. Ja, etter krigen, så... Men og det var også mange tyske soldater utplassert her. Så hele Berlevåg er bygd opp igjen etter 45? Ja. Sovepose av reinsdyrskinn, ja. Men den må jo være varm. Ja, det antar jeg. Den var... ja. Altså, en annen ting Berlevåg er veldig kjent for, er jo da mannskoret. Jo, dem har jeg da sett. Ja da. Ja, for jeg er helt begeistret. Ja. Her kan du se litt sånn, raderer litt sånn medaljer, og Ja. med Viggo Johnsen som var veldig viktig i mannskoret. Men hvor mange er det igjen av dem?
Jeg tror ikke at de er like aktive i dag. Nei. Men de har en sånn sangernes hus. Ja. Som er rett ved skolen. Det står et sånt skilt utenfor. Der hvor de trener. Som øvinger, da. Og så jeg ser at det her er fra 1840, det pianoet her. Det ble produsert av det danske kongelige hoffinstrumentmakeren. Oi. Og det var da i Berlevåg før krigen, men så ble det flyttet ned til Bodø. Så derfor ble det ikke brent, da. Men så kom det opp igjen etter krig. Eller så har det blitt donert til museet senere tid, da. Så det er derfor det ikke ble ødelagt. Men her kan man jo se, det her er jo fra 1920, det bildet her. Så her kan man jo se Berlevåg før krigen. Ja. Og så er det en ting som man fort kan se, at det er jo litt sånn hus i litt sånn andre stiler, da. Så hvis man tenker Berlevåg i dag, så er det jo ikke noen hus i sånn gammel stil eller sveitserstil eller sånn. Nei. Men, og det er jo på grunn av at alt ble brent, og da etter krigen. Tenkte man Som jeg har lagt merke til på Finnmark, da, eller også her, huset er ganske firkanta, små. ja, det er jo sånn etter det ble bygd opp etter krigen, Ja. så var det jo bare å bli så fort ferdig, man måtte jo bare ha et sted å bo, da. Ja. Så det var liksom det viktigste av effektiviteten. Ferdig. Så da ser man sånn, for eksempel, det er jo ikke sånn hus i dag, eller sånn. Nei, det Men et unntak er jo da i Kongsfjord. Jeg vet ikke om du kjørte dit, eller? Kongsfjord. Ja, og hvis du kjørte dit, så har du kjørt igjennom. Ja. Ja, der, Da må jeg stoppe på veien ut. ja, da ser du jo den gården. Når man kjører gjennom Kongsfjord, så er det sånn på høyre side. Ja. Hvis du vet den landhandelen. Ja, ja, ja. Ja, Ja. Det er på en måte rett overfor den. Og Kongsfjord ble jo faktisk ikke brent under krigen. Så Å, nei. derfor er det jo sånn, det her er jo et originalt hus Ja. fra 1913. Så da er det jo, da ser man jo at det er en helt annen stil, det er jo sveitserstil. Så det er litt sånn forskjell på de husene. Og så er det ingen sånn i Berlevåg for at alt ble jo brent, så da var ikke det viktig når man har bygd opp igjen. Og så kan man også se alle de fiskegjellene, for å se hvor viktig det var med tørrfisk. Men Ja. så ser du jo sånn fiskegjeller overalt. Overalt før så var det jo tørrfisk som var det man eksporterte. Men nå er det vanlig fisk. Ja, nå er det lite tørrfisk. Nå er det bare noen som tørker på husene sine. Det er sånn, Å ja. at man har sånn voks på utsida, men det er jo sånn for personlig bruk. Ja. Det er ikke så mange som man lager ikke på så stor skala mer, da. Nei. Men det var jo på grunn av at det var jo lettere å oppbevare. Og ikke hatt kjøleskap og sånne ting. Så skjønner du hvor farlig det også var. Ja. Men man kunne tjene så mye penger. Jeg pleide å si at når det var godt fiske i Berlevåg, så kunne man gå tørrskodd over havna. For det var så mye båt at man kunne Ja. gå fra båt til båt. Ja. Nei, altså, fiske har jo vært essensielle her. Her kan du se litt fra hvordan det var med fiske. Ja. Her kan du først se hvor mye fisk man faktisk fikk når man setter båtene. Ja. Så her kan man jo se fra garden og sånne ting. Ja. Og så er det en sånn svær kveite som du Den var ikke liten. Nei, så det er fanget her utenfor Berlevåg. Ja. Her ser man, når jeg skulle transportere fisken videre, så var det sånn, her ser du masse tørrfisk, så Ja. bare helte det, og så fylte jeg med båtene helt full, for det var for svart. Fisken. Her kan du se fra denne tørka fisken, hvor Ja. stor anlegg det faktisk var. Det var... Ja. Og hvordan lukta det? Nei, det tror jeg ikke at lukta godt, nei. Nei. Det tror jeg ikke. Nei, jeg har stått under en sånn gjelle. Ja. Det er ikke, nei. Men altså, du blir jo vant til det. Ja, det antar jeg sånn litt. Ja. Og her kan du se fra på en måte videre da, når man ikke nødvendigvis vil ha tørrfisk som man vil prøve å oppbevare. Så var det jo sånn at man høstet en is, Ja. som man da kunne bruke for oppbevaring av fisk da. Litt som kjøleskap. Ja, det ble jo brukt mange steder. Ja. Her kan du se, det her er den saga som ble brukt. Så det er en ganske svær sag. Men den er brukt for å høste den. Og jeg ser det også, det her ble det som var brukt for å plukke opp Ja. de isblokkene. Her ser man jo litt sånn over fiskebruk. Og du ser før så var det jo veldig mange. Det har bare blitt færre og færre, men de har blitt større. Den som er igjen. Ja. Det var 23 i Kongsfjord før, og nå er det bare igjen. Oi. Ja, så... Ja. Her ser man jo da fra fiskebrukene. Da, i stedet for å tørke fisken, så tok man her og fileterte den og Ja. sånn. Så da hadde man jo bedre mulighet til oppbevaring. Hvordan er det her på vinteren? Nei, nå er det jo mye snø og sånn, og mye dårlig vær, men på grunn av Moland og sånn, så er det jo ganske rolig i havna. Ja, ja, ja. Ja. Men
Nei, det er mye snø. Men dere har midnattssola fram til 26. juli? Det kan godt være, jeg er ikke helt sikker på datoene. Nei, men hvordan er det? Er det veldig mørkt her om vinteren, eller er det bare noe vi østlendinger innbiller oss? Nei, jeg bor ikke her personlig, men jeg har vært her på vinteren før. Ja. Og det er jo mørketid på vinteren. Ja. Det blir jo, man har jo sånn lys og sånn. Så, ja. Ja. Her kan du også se fra jernbanen. Ja, du, hvor starta den hen? Det har vi faktisk bilder på her. Men, du har kanskje sett når du kjørte inn, så er det sånn fjell. Der går du på en måte kutta ut. Ja, ja. Det er jo det steinbruddet. Ja, det er der, ja. Materialer, så det startet der. Det gikk jo både bort til Varnesmoloen der, og Svartåksmoloen. Men så Ja. til Revnesmoloen så gikk det jo ikke siden da holdt de på med lastebiler. Så da Varnesmoloen er jo den som er rett. Det her er jo der kommer museet, basically. Ja, ja, ja. Så gikk jeg jo akkurat her nesten. Så det var der den gikk da. Så ser man de trestolpene der har faktisk stått nede i elva der hvor brua gikk da. Ja. Så når du ser på bildet der, så er det liksom de samme stokkene. Og her ser du, fra man skulle plassere tetrapodene, så hadde de en sånn kran på enden av hver molo. Ja, hva var de het? Tetrapoder. Tetrapoder? Ja, Ja, takk. Tetrapoder. ja tetrapoder. Så det er sånn. Og da tok de og plasserte, og så måtte de etterpå dykke ned. Ja. Så ser du at det var liksom den dykkehjelmen her de hadde på. Og så ser du, og så sto det en på land med den pumpa her. Og da pumpa luft inn i hjelmen. Og det var ikke flasker, nei. Nei, den sto på land og pumpa gjennom. Så ser her går det en sånn. Ja. Og så ser du at han hadde sånne jerntyper på skoene så han skulle synke ned da. Men hvordan kom den opp igjen, da? Jeg antar at han ble dratt opp på en måte. Ja, det var jo tau rundt. Ja. Så ble han dratt opp, så. Men det var nok ganske farlig, ja. Ja. Å holde på å dykke sånn. Så. Her ser du sånn bølgemåler. Og den var plassert utenfor de ytterste målene. Ja. Og det høyeste den har målt er vel 9,8 meter. Da begynner det å bli høyt. Ja, men problemet med den er at den måler bare opp til maks 10 meter. Og hvis det går over det, så blir det en feil, så den måler bare 0. Så derfor antar man at det har vært på over 12 meter på den her. Men Ja. på grunn av den feilen i målinger, Ja. så er det høyeste den målt 9,8. Det var da før krigen. Ja. Og så her ser man tyskerne hadde sånn sovjetiske krigsfanger, Ja. som da bruktes til å bygge flyplassen. De sier at tyskere bygde mye, men de bygde jo ingenting. De brukte bare krigsfanger. Ja, det er sant. Så Ja. jeg tror ikke vi bygde den flyplassen her i Berlin, eller jo ikke samme flyplassen selvfølgelig, Nei. men den første flyplassen da. Ja. Og da var det jo da de sovjetiske krigsfangene. Og den fangeleiren kan man jo faktisk se i dag, eller hytten er ikke der, men man kan kjøre ut og se. Ja, ja, ja. Det er ute ved flyplassen cirka. Ja. Og her ser man, når de dro så tok de og ødela absolutt alt. Så den kanonen, den her ble jo brukt til å ødelegge det fyret. Du har kanskje sett fyret når du kjørte inn? Ja. Ja, før så var det sånn støpejernsfyr. Å ja. Så jeg måtte skyte det ned. Så jeg skjøt, jeg husker ikke nøyaktig hvor mange skudd, men jeg tror at det var over 200 skudd Ja. for å få skutt ned det fyret da. Og her ser man da Perlevåg under brenninga. Så ser man, egentlig så ble jo alle tvangsevakuert. Og måtte bli med på båt lenger sørover, alle de som bodde her. Kirkenes. Der var det noen som nekta å flytte. Ja, det er samme her at det var mange som nektet tvangsevakueringa. Ja. Og stakk den da opp i fjellet. Ja. Og ventet på at de siste båtene var gått. Og så kom de. Ja. Siden først var det frivillig evakuering. Men så var det jo ikke så mange som. Nei, for der var det Sydvarangergruvene som tilrettela en grue Ja. for at de kunne flykte ned dit. Ja, nei, her var det vel flere som bare dro opp i fjellet eller i Ja. dalen, i Vedalen og sånn. Og så hadde folk litt hytter og sånn. Så. Ja. Her kan vi se de første husene etter krigen. Og det som var greia var at når tyskerne bygde flyplassen, Ja. så ble liksom rullebanen laget av treverk. Å ja. Så da etter krigen så tok man det treverket fra rullebanen, Ja. og siden det brant dem jo da ikke, den rullebanen, og brukte det da til å bygge opp hus. Ja, så derfor har det vært mye sånn handelsforbindelse da, med da russiske pomorer, så det ble kalt de handelsmennene. Så det har vært her helt fra middelalderen? Ja, og så frem. Ja. Ja, jeg tror det. Ja, ja, ja. Så det har vært mye. Og så var det sånne russiske pomorer da, som var handla Ja. med de som da bodde her. Og da var det jo ofte tørrfisk som er fra Værvåga.
Så vi kan for eksempel tilbake treverk, eller sånn russenever, som det blir kalt. Ja. Sånn bark som blir brukt til Ja. taktekking. Og mye annet så var det sånn, ja, treverk og hvete, og det er jo mye ting som ikke kan gros her. Men så ble det ofte sånn ganske greie handelsforbindelser. Så for eksempel så er det flere sånne russiske pomorer som hadde gravsatt her i Berlevåg. Ja. For eksempel, det er 2 sånne her, det er sånne graver som de brukte. Ja, Så ute ved Revensmolen så er det 2 sånne ok. som står nede. Så for eksempel, den der ble jo, samovaren ble jo for eksempel gitt i gave Ja, fra sånne her når de hadde sånne handelsforbindelser. Det er et eksempel på noe som ble gravd ned under krigen. Den klokka er den første telegrafklokka i Berlevåg. Den sto på telegrafstasjonen da. Den er fra 1873. Og den ble da gravd ned under krigen så at den ikke skulle bli brent. Og så har den da i etterkant blitt gravd opp igjen. Og så den boksen ble ødelagt, så den ble oppbygd etter krigen. Ja. Den klokka er jo originalt fra 1873 da. Og så ser du det som er litt spesielt også, at det er en sånn 24-timers klokke. Det var mange partisaner Ja. her i Berlevåg som var sånne her russiske, eller de var på en måte spioner for sovjetene under krigen. Ja. Og spionerte da på nazistene, som hadde tatt over og, ja. Mm. Men så etter krigen, så tok det ofte veldig lang tid før de fikk sin anerkjennelse. Ja, det Det sett litt sånn dårlig på, siden etter krigen så ble jo sovjetene på en måte fienden. Og da var de redd for at på grunn av at de hadde jobbet med sovjetene under krigen, Ja. så ble de heller sett litt sånn, ja, de var kanskje sett litt ned på, eller passet på og spionert på dem da. Ja. De tenkte med de sovjetiske. Ja, for da var jo kommunistene den store styggulven. Ja, så derfor for eksempel her Dagny Lo, Ja. til og med ble sendt på sånn konsentrasjonsleir under krigen, og fikk jo ikke en sånn medalje før i 2009. For det som skjedde i 1945. Så, Det kom for seint. ja, det var litt sånn. Dette var jo båten de brukte før de fikk ordentlig molo. Da Hurtigruta sånn og ikke kunne legge inn til kai, så måtte de ut med denne båten. Så de fikk vel ikke moloen helt i stand før 2015. De begynte jo på det i 1890-tallet. Der ser du bildet av båten ut. Det var ikke akkurat helt enkelt, da. Mannskor på tur. Ja, nei, det der så ikke helt Det var ikke den tryggeste seilasen, tydeligvis. Det der, det var et bra museum. Og han var veldig hyggelig, han gutten der inne. Jeg fikk egen omvisning, jeg. Det er jo toppers. Skal vi se nå, da jeg kjører den veien her, tror jeg, der går bare en bil, men så det var verdt besøket. Altså, nå ble jeg fornøyd med å reise til Berlevåg. Men som han sa, da, at det er jo fiske som gjelder her. Det er jo hovednæringa, det er derfor folk har vært her siden middelalderen. Og russerne har jo vært her. Det finnes en fin sånn turløype her, hvis jeg vil gå den. Men jeg tror jeg står over den, jeg. Og så var det, jeg så på en sånn introvideo som fortalte litt om moloen og den der bygginga som de har holdt på med i over 100 år. Han sa jo at de hadde regnet med at det var bølger på over 12 meter på det verste, for måleren gikk bare til 10. Og da, når det kommer 12 meter bølger, ikke sant, det er jo rene syndefloden. Og hele Berlevåg er bygd opp igjen
etter andre verdenskrig. De hadde klart å gjemme noen ting da, men ellers så var alt som er bygd, det er etter 45. Og det sies at Berlevåg ligger like langt øst som ja, nå kjørte jo jeg selvfølgelig feil vei, for jeg sitter og prater meg bort. Da må jeg bare snu. Berlevåg var det jeg var inne på. Det er det at det ligger like langt øst som Istanbul. Så Norge skulle jo ha 3 tidssoner da. Så ellers så det er jo ingenting annet sånn. Det er det museet, og så er det fiskinga, og så er det den tur. Og så er det vel en restaurant og en butikk. Det er vel det. Så, men det er jo ufattelige verdier som er blitt tatt opp i fiske her da. Så det, ja. Nei, men nå kjører jeg ut av Berlevåg. Og så tror jeg tar og setter kursen mot Båtsfjord. Men det er jo nesten samme veien. Jeg skal bare nedi her noen mil, og så skal jeg svinge til venstre. Det er ikke verre med det. Det er jammen ikke dårlig at den kan stå oppå fjellet her i bare T-skjorta. I går var det jo 9 grader og sur vind. Og nå er vi nærme oss 20, om det ikke er så over 20. Så da setter jeg snart nesa utenfor kommunen. Ja. Hva skal han si, annet enn at det er fint her? Jeg tok bare en liten stopp. Og dere kan tenke dere at Berlevåg fikk ikke veiforbindelse før på 60-tallet, og en ordentlig vei på 80-tallet. Og de er jo innesnødd da. Men jeg fortsetter kursen mot Båtsfjord. Båtsfjord var det jeg skulle til i dag.